på Høydalsmo Arena. Her ble hele løypenet oppgradert til NM i 2002. Det er 1 kilometer, 3 kilometer, 5 kilometer, 10 kilometer, og som også fører opp til fjellet, hvor du kan gå 3 mil. Ideelt treningssted for klubber og team. Jeg har beveget meg nå 250 høydemeter opp fra Høydalsmo Arena, og jeg står nå i 30 kilometers løypa. Fordelen her i Høydalsmo er at det er et usedvanlig snøsikkert sted, med snø kanskje allerede fra midten av november og til langt etter påske. Her oppe er det et slakt terreng, egner seg godt for rolige langturer. 1, 3, 5 og 10 kilometer, det er mer utfordrende løyper med veldig gode løypeprofiler. Det er de som ble laget til Norgesmesterskapet i Høydalsmo i 2002. Dette er en herlig trasé. Herfra og ned til Høydalsmo Arena så er det 11 kilometer. Og det er stort sett bare da nedoverbakker. Og det har gjort vi nå på 20 minutters tid. Og en herlig opplevelse. Vi satser nå alt på å få bygget ut overnattingsplasser i tillegg til det de overnattingsplassene vi har på Høydalsmo skole. Jeg står utenfor Høydalsmo barneskole, som er det stedet hvor Arken sommerskiskole på Beitostølen har tenkt til å starte en virksomhet på vinterstid. Skolen har alle fasiliteter. Det er både et samfunnshus og en skole. Det er badebasseng. Det er et stor, flott gymsal. Det er matsal. Og mange andre fine fasiliteter. Løypenettet starter ca. 25-30 meter fra skolen. Og dere ser starten på hele løypenettet rett ned her. Memories die out too hard. We were trying.